betale. Men da brukte du spill, som du sier, som mest rasjonelle måten for å tjene penger. Jeg vet da, det høres dumt ut. Men det er den mest rasjonelle måten jeg kom på. Det mener du? Der og da mente jeg det. Ja, mener du det nå? Nei, jeg mener ikke det nå. Ja, men mener du det? Det er en måned siden. Ja. Da blir jeg litt skremt. Så selv om du går til behandling for spilleproblemene dine, så er det jo, mitt sagt, utfordrende for oss å jobbe når du fortsatt har den tankegangen, altså. Vi har sett, sant, på selvangivelsen din, som viser økonomisk status ved nyttår, 11 måneder siden. Da skyldte du 680 000 kroner. Nå skylder du 940 000. Det har blitt så mye, da. Det har blitt så mye. Det er ikke noe kult. Det er en jobb å gjøre her, Asfar. Noen ganger så blir det bare helt sånn... Jeg vil ikke prate om mine følelser til noen, egentlig. Jeg håndterer ting selv, da.